Det spørs vel om Audun eller undertegnede kommer opp på kjendisveggen her, sammen med Hellbillies og Jallis, eller for den saks skyld Ravi i NRK Vestfold sitt studio. Men vi kom i alle fall på lufta da vi skulle introdusere den nye appen for Berg Arbeidskirke. Selv om det var tidlig, så ga vi gass med det vi hadde å si. Jeg har fått besøk I studio, for nå skal vi nemlig snakke om at telefonapplikasjoner også har nådd kirkerommet. På søndag lanserer Berg Arbeidskirke I Nemlunghavn og Helgeroa sin egen app, trolig den eneste I sitt slag. Appen som nå lagt ut på App Store og Google Play heter Berg Arbeidskirke og har vært prøvd ut internt I menigheten. Jeg har med meg Åsmund Brøvik som står bak denne appen og prest Audun Haga. God morgen begge to. Takk, takk. Takk, god morgen. Åsmund, jeg må få lov å spørre deg først. Hvor kom ideen fra? Ha, ja, det var... Jo, egentlig så hadde jeg vel en idé om også... Jeg søkte en sånn der støtte fra Viken Filmfond om å lage en sånn app for ungdommen I Nemlunghavn og Helgeroa. Men jeg fikk ikke støtte, så jeg tenkte da får jeg prøve den ideen et annet sted. Så da var det nærliggende å gjøre det I kirka. Hva består denne appen av? Det en funksjonell sak som først og fremst med videosnutter og reportasjer og sånn om det som skjer I kirka og rundt omkring I området og møter folks tro og sånn. Og så det en veldig kjekk kalender som viser når ting skjer I kirka. Og så det nyheter som integrert sammen med Facebook, så når vi skriver en nyhet på Facebook så den også tilgjengelig på appen, så du har alt liksom I hånda. Og så det bilder og det kommer kanskje en radio etter hvert også. Og så kommer vi til å legge ut, sånn som nå på søndag, direkte ikke direkte overføring, men en direkte opptak av en bryggegudstjeneste som da I sin helhet blir lagt ut som en videofil senere på kvelden. Du høres ut som det en del jobb med denne appen? Ja, jeg bruker en dag I uka på det, så det alt må gjøres ordentlig, så men det klart det blir jo ikke daglige sendinger her. Men den jo tilgjengelig hele tiden. Ikke sant, det det som så fint med sånne apper, og så kan man gå inn når man har tid. Audun, jeg må jo spørre deg også, det virker som, det kan se ut som, Berg Arbeidskirke den første kirken I Norge som får sin egen app. Hva tenker du om det? Nei, det jo med stolthet vi lanserer den nå på søndag, da. Og vi har gjort I flere år dratt ut på bryggene der hvor folk på sommeren for å ha bryggehustjenester der. Og dette her ledd I noe av det samme, da, at vi som kirke ønsker å gå ut og bruke de kanalene som finnes for å møte folk der hvor de Ja, hva tror du det vil bety for lokalbefolkningen da, det at de har sin egen app på kirken sin? Nei, det ikke godt å si, men kanskje de blir enda mer stolte av lokalkirka si og kan vise den frem til andre. Og kanskje det lettere å invitere venner og kjente til å se på appen. Litt lettere enn å invitere de med I kirka, og så kan de komme inn I kirkebygget senere kanskje. Mm. Så må jeg jo spørre, for alle har jo apper nå, alle har smarttelefoner som gjør at de kan laste ned apper, men ungdommen kanskje de som sitter mest med nesa I telefon. Har dere fått noen tilbakemeldinger fra de? Ja, så vi lagde jo nå I prøveprosjektperioden med konfirmantene I våres da, en film hvor de dramatiserte den barmhjertige samaritan da, og var presten som gikk forbi, og var en lege da, på en måte som gikk forbi, og så var det da noen berter som hjalp denne gutten som hadde blitt overfalt på veien. Så for dem så ble det en veldig levende måte å nærme seg bibelhistoriene på, og det synes vi en fin måte å gjøre det på, og de synes det, tror jeg likte det, og sprer jo det og det har lett til sine venner og sånn, så de kan få sett det samme på appen. Så den ligger jo ute der nå, og tanken jo også å kunne invitere andre ungdommer til å være med å lage appen, altså noen kan jo være med å utvikle den sånn rent digitalt, og andre kan være med å filme og være med å lage reportasjer, eller ta bilder, eller... bare være en heia-gjeng, for den saks skyld. Mm. Så meld dere på, dere som hører på. Ja. Jeg tenker, hva ønsker dere å oppnå med denne appen? Ja, hva tror du, Audun? Jeg tenker at det glade budskapet som vi som kirke representerer, vi må bruke de kanalene som finnes. Og da dette en ny kanal som har åpnet seg nå, og vi jo spent på fremtiden hvordan det vil arte seg. Vi vet jo ikke helt hva det vil bringe, men mesteren selv, Jesus, han var jo flink til å gå ut og møte mennesker der hvor de var, og det må vi som kirke øve oss på, tenker jeg. Mm.
Mm. Og så er det kjekt at folk får tilgang til, til bibelhistoriene og til budskapet som kirken har, selv midt i hånda liksom. Du, foreldre kan sitte og se på dette her når de venter på ungene, kommer hjem fra Nesjar fotballtrening og sånn, for skal hente de og slå i litt tid på det. Vi tror ikke vi kan konkurrere med noen på en TV-kanal og sitte og zappe på TV-en, men vi kan ta dem i hånda liksom, når de enten er på bussen eller sitter ned på brygga og ser på solnedgangen, så kan de bruke appen. Og ikke minst, hei, har du sett hva som skjer i kirka? Se på denne her, her er naboen din. Så blir det veldig lokalt og nært da. Så jeg tror du bringer folk sammen også lokalt, at det er, man får se hverandre. Mm. Så det er en bitteliten, det må vi si, det er jo en bitteliten TV-stasjon da, i Nevlunghavn og Helgerå, rett og slett. Bitteliten TV-stasjon. Ja, det er ikke verst. Det er ikke verst. og appen skal da lansere sånn helt ordentlig på søndag, og det er jo ikke bare gjort sånn i feil, det er med Brask og Bram, har jeg skjønt. Ja, ja. Vi skal ha TV-pastoren Egil Svartdal, predikant nede på Sydvesten på uterestauranten i Helgeroa. Og det passer jo flott med en som kommuniserer til hele Norge på, via TV-skjermen, at han er med på en måte. Det er den gudstjenesten vi lanserer den. Og 10 minutter før gudstjenesten begynner, da pleier vi å be folk skru av mobiltelefonene sine. Ja. Men akkurat på søndag så vil vi be de åpne den, og så hjelper de til å laste den ned hvis de ønsker det, og så får de en gjennomgang av det, og så skrur vi den av. Ja. Og da kan de, før kirketida begynner, så kan de sitte og se da en helt rykende fersk reportasje som vi nå har lagd fra forrige bryggegudstjeneste med Per Arne Dahl første helgen i juli. Ja. Jeg ønsker dere masse lykke til videre med appen. Det blir spennende å følge dere og se om, hva det bringer dette her. Og de andre kirkesognene som har lyst til å smugtitte, må jo da søke på Berg Arbeidskirke på App Store eller Google Play. Ja, kjempebra. Tusen takk for at dere kom begge to. Og skulle du enda ikke ha installert appen din på din telefon eller ditt nettbrett, så får du endelig gjøre det. Last den ned, søk på Berg Arbeidskirke på enten Google Play eller App Store. Ikke sant?